Sonnadags fótboltur aftur inn í Vika, nú AP aftur í bestu deildinni. Og ta vær fitta vindi á Arjun Tannul sé vestur vera vijan. Ikki nekva skrifa heim om fyrsta halva tøymanna dest non, heimali heginegrar halvar mólaikar som tau ikki gau mal. Gestinir ur Vavanon koma til sin fyrsta verliga malmólaika ta halva tøymi lagtur. Og sías ma at hver effektiver. Løyesvøyneren ur B36, Gittle Samuelsen, vil kjentra sted, og vi gjennom fløten skåte færre bøtten fram vi Heine Stenberg og Apemalen. 8-0. Ape nær vi javna bøyna veien, tar Rasmus Dan Sørensen røyne seg vi skåte. Men Ivan Stojkovic i fotlar langt og færfingranere. 8-0 til 0-2 Vester, ta færre ved til Halløyks. Et nekve vinteren darva i spelen, så kjør vi døtte med om her. Ivan tegge malspark, og bølteren fer bøyna løy ut til innkast. Så det 15 minutter spalter av 17 Halløyke. Ape truster fyrir få utgjennende male, og ta etna støysene. Barr Olsen kjemra standa frugjer vid Brottstaja marsje, og gjennom fraløyken skåte javnar han til 8-8. Og Barur øsne nær vi a letja Arjamen fram om, tan vi vintunon og Rijanon røyne seg vi frysparksrønt ur 40 metron. Men Ivan Bjarkar. Teir Ape som nærri sikrunon, men ta etnastøymen ikkje få bøtten fram vi Ivane. Ta endar vi janleitje ui Orsens fyrsta disti av Arjan.